Anvendt statistikk. Vi er nå på kapittel 5 angående kontinuerlige stokastiske variabler, og det vi skal se på i denne videoen er sammenhengen mellom kvantiler i normalfordelingen og Gauss-funksjonen. Vi ser altså på normalfordelingen, for det er det som er temaet i denne videoen, og vi skal se på den standardiserte versjonen av normalfordelingen. Og vi skal se på de egenskapene som denne standardiserte normalfordelingen har. Så la oss se da på en typisk standardisert normalfordeling i Z-verden, altså der vi har Z-variabler, der vi har en standardavvik som er 1 og en forventningsverdi som er 0. Så dette her er da et eksempel på en sånn standardisert normalfordeling. Arealet til venstre for Z, så her har vi da valgt oss en Z her. Den ser ut til å være 0,5 her da, men det kan være da en generell Z. Det er lik, altså det arealet, er lik sannsynligheten for at den stokastiske variabelen Z er mindre eller lik den verdien som vi ser på her, Z. Med andre ord, det arealet her nå, som vi ser på, det er altså arealet for venstre for S, for Z, det er da sannsynligheten for at den stokastiske variabelen Z har verdier mindre eller lik denne verdien. Og dette arealet her er det vi kaller G av Z, der Z-en er altså det opp til den verdien Z som vi da bestemmer oss for. Og det er da et abstrakt valg der nå, for vi har da Z, og så skal vi sette inn for konkrete verdier for Z ganske snart. Det skriver vi, altså den sannsynligheten her, som er da det arealet her nå, det skriver vi da som P av Z er mindre enn lik Z. Og igjen, husk at stor Z, det er lik variabel. Og i dette tilfellet her nå, så skal den være mindre enn lik Z, og liten Z, det er da en verdi. Så den sannsynligheten vi skal se på, P av Z er mindre enn mindre eller lik Z, det er da vi integrerer fra start til stopp, så en sannsynlighet er altså da et integral i det kontinuerlige tilfellet. Og i vårt tilfelle så skal vi da starte på minus uendelig, så vi starter egentlig langt her ute da, kan du si, og går opp til, starter langt her ute og går opp til dit, så der stopper vi. Og det er da, vi stopper da på Z, som er da stoppverdien vår i dette tilfellet her nå. Og der vi ser at dette her er da den standardiserte normalfordelingen. Og det er dette som er per definisjon G av Z. Det er altså G av Z, det er opp til en verdi, og arealet fra den Z-verdien og nedover. Altså, du kan se, det her er da en kumulativ sannsynlighet. La oss se på et eksempel, og vi ser på da sannsynligheten for at x er mindre eller lik 4 i det normalfordelt, når vi har en normalfordeling. Så normalfordelingen vi ser på er da at vi har en stokastisk variabel x som har en forventning my lik 3 og sigma lik 1,4. Så nå setter vi inn spesifikke tall og regner ut. Oppgave A. Hva er sannsynligheten for at x er mindre eller lik 4, når vi har altså at x-en har denne normalfordelingen her? Løsning. Vi regner ut da sannsynligheten p av x er mindre eller lik 4, og da går vi da fra x-verden og til z-verden, og det vil si at vi standardiserer. Det er det som er standardisering, å gå fra den vanlige z-verden og til en reskalering av variabelen, sånn som vi har snakket om tidligere. Da tar vi og trekker fra my både på venstre side og høyre side, og deler på sigma både på venstre side og høyre side. Legg merke til en ting, folkens, at det vi gjør her er å manipulere på høyre og venstre side inn i argumentet av sannsynlighetsfunksjonen. Det er den høyre og venstre side vi manipulerer på her, altså inn i argumentet. Det er ikke på den venstre siden og den venstre siden, men det er som sagt altså inne i argumentet til p-funksjonen eller sannsynlighetsfunksjonen. Og deretter så setter vi inn da at myen i vårt tilfelle er lik 3, og det setter vi inn på venstre siden her. Og så setter vi inn at sigmaen, standardavviket, er da 1,4. Det setter vi inn den her da, den setter vi inn da som er da 1,4.
Dermed så kan vi da regne ut den karen her, som blir da 0,71. Og legg også merke til det at på venstre side her, det er på en måte variabelen. Så vi har her en variabel. Mens på høyre side så har vi tall. Fordi at vi ser at den nye skalerte variabelen, altså z-variabelen, den skal være mindre enn eller lik en eller annen spesifikk verdi. I dette tilfellet så skal den være mindre eller lik 4 i x-verden, men legg merke til det. Det tilsvarer at den z-verdien må være mindre enn 0,71. Så legg merke til det før vi går videre. At sannsynligheten for at x, altså da i x-verden, er mindre eller lik 4, er den samme sannsynligheten for at z-en er 0,71. Så den grønne x-sannsynligheten, mindre eller lik 4, er lik, altså den samme, som den samme z-sannsynligheten, men da tilsvarer det mindre enn lik 0,71 i stedet for mindre enn 4. Så den der og den der er altså lik. Men nå er vi da transformert oss, eller hatt et variabelskifte, som gjorde at vi er kommet i z-verden. Og da, når vi er i z-verden, da, altså den blå her, da kan vi gjøre et tabelloppslag. Og det er det vi har helt bakerst i læreboka. Og hvis vi gjør det, så ser vi at z-en skal være mindre eller lik 0,71. Og det er akkurat sånn Gauss-funksjonen er definert. Z er mindre eller lik en eller annen verdi. Og da ser vi at i vårt tilfelle så er det 0,71. Og da er det 0,7 der, og 0,01 der. Da får vi altså 0,70. Det er altså den der. Og så får vi da den her som er 0,1 pluss 0,01, og det blir til sammen 0,71. Det betyr at det er altså den verdien der vi skal ha da, den der nå, og den der som er da 0,7611. Så 0,7611, det blir da den verdien som vi har der. Så da betyr det at vi må finne Gauss-funksjonen med argumentet 0,71, 0,7 og 0,1, da blir det 0,7611, 0,7611. Da har vi gjort det her ved tabelloppslag. Da har vi regnet ut den sannsynligheten vi har bedt om. Sannsynligheten for at x er mindre enn 4, når x-en har denne fordelingen, den er 76,11%. Oppgave B. Visualiser utregningene ovenfor med grafen sannsynlighetstettheten i x-verden, altså med x-variabelen, og sannsynligheten i den skalerte, normaliserte variabelen, z-variabelen. Løsning. Vi skal også visualisere på den ene siden den grønne sannsynligheten, som er også da lik den blå sannsynligheten. Og det som er forskjellen her, at i den ene tilfelle så er vi da i x-verden, og den andre tilfelle så har vi skalert oss til z-verden. Men legg merke til at disse to er like. De er like disse her. Så det betyr at det å finne x er mindre eller lik 4 er det samme, i x-verden er det samme som å finne at z-en er mindre eller lik 0,71 i z-verden. Og det er en fordel å være i z-verden, for det er da den standardiserte normalfordelingen, og da kan vi gjøre blant annet tabelloppslag. Og da fant vi 0,7611. Men nå skal vi visualisere dette her. I det grønne tilfellet, når vi er i x-verden, så ser vi at da skal x-en finne sannsynligheten for at x-en er mindre lik 4. Og det ser vi at her er jo da x-en er lik 4 her nå. Og vi skal ha mindre eller lik det. Det betyr at det er det fra 4 og nedover. Det er det, på en måte det arealet vi skal finne. Og det fant vi. Svaret på det er jo da 0,7611. Hvordan ser det da ut i den blå z-verden? Jo, det ser slik ut. For det vi nå har gjort, nå har vi da tatt den der og skjøvet den til venstre, slik at den blir akkurat kommer til på y-aksen her nå. Og når den akkurat kommer på y-aksen, da er noe mye i det blå tilfellet her lik 0. Så da er på en måte forventningen e av z, i det tilfellet, lik mye, lik 0. Så da har vi gjort det ene, skjøven til venstre. Og så i tillegg,
så har vi da tatt og gjort den tynnere og presset den sammen. Det er da vi har delt på sett, og da ser vi at da har den her blitt smalere, fordi at den der, sigmaen der, den er da sigma lik 1, mens i det grønne tilfellet så er sigmaen der, sigmaen den er da 1,4. Så du ser at den grønne her, den er bredere og lavere, mens den blå her i settverden, den har vi skvisa sammen nesten som en ballong, men da blir den smalere, men da blir ballongen høyere. Fordi at sånn må det være, fordi at sannsynligheten må være bevart. Det betyr at hvis vi ser at sannsynligheten under grafen er den samme og, totalt sett, og vi ser at Z er mindre eller lik 0,71, det er da lik 0,7611. Og akkurat det samme her, sannsynligheten for at X er mindre eller lik 4, er også det samme da, 0,7611. Så det grønne arealet her, det er akkurat lik det blå arealet her nå. Så disse to arealene er like, og det er det vi da har visualisert på akkurat denne sliden her. Og det er i denne verden her, når vi er i Z-verden, det er da vi kan gjøre tabelloppslag, og det er da vi bruker oss av den tabellen her, så snart vi har kommet til Z-verden, og det ser vi her at vi er i Z-verden, da er det den tabellen her slår inn, og vi kan bruke. Men vi kan også regne ut det her på andre måter, og litt mer moderne måter, nemlig GeoGebra. Så hvorfor gjør vi det da så tungvint med den der tabelloppslaget? Jo, det er fordi standardiserte normalfordelinger er et spesialtilfelle av normalfordelinger som er så viktig og så sentral, at vi er nødt til å kjenne til de begrepene. Og vi er også veldig greit å kjenne til hvordan vi gjør tabelloppslag, men i vår moderne verden så bruker vi da ofte GeoGebra. Dette er vår stokastiske variabel. Vi fant ut at den var 0,7611 ved tabelloppslag. La oss se hva vi får når vi bruker GeoGebra. Vi ser at dette var altså tabelloppslaget i det blå tilfellet her. Den ga altså den der. Når vi på GeoGebra velger probability her, vi kan bare velge det, så får vi en nedtrekksmeny og velger probability. Da ser vi at vi kommer opp med denne grafen, fordi at vi også har da valgt normalfordeling her nå, og da ser vi at GeoGebra visualiserer det veldig bra med en sånn normalfordeling, sånn som dette her nå. Så vi har valgt normalfordeling av flere andre fordelinger. Så har jeg altså valgt dette intervallet, for at vi skal ha det da for som tilsvarer da x er mindre eller lik 4 i vårt tilfelle, for det var jo det vi skal finne ut her. Og så jeg har satt inn den der selv. Jeg har også satt inn at my er lik 3, da har jeg satt inn der, parameteren my, og at sigma lik 1,4. Så jeg bare plotter inn disse verdiene der inni GeoGebra, og hva får jeg ut? Jo, 0,7625 får jeg med 4 desimalers nøyaktighet. Så legg merke til folkens, denne her og denne her er veldig lik, men ikke helt. Og det er GeoGebraen som er numerisk sett den mest riktige. Dette er jo også nesten riktig, det er bare litt sånn avrundingsfeil som vi har gjort. Og der ser dere vi har gjort avrundingsfeil to plasser. For det første så er 0,71 bare er nesten 0,71, der vi har gjort en avrundingsfeil. Og også når vi gjør tabelloppslag, så er det sånn at tabellen har bare 4 desimaler. Og hvis vi har litt feil der, og litt feil i selv med bare 4 desimaler, så kommer vi på en måte litt skjevt ut, fordi at tabellen er da litt mindre finstilt enn det vi kunne kanskje ønske i en ideell verden. Så med andre ord, GeoGebra gir mer numerisk nøyaktighet, for der har vi ikke de avrundingsfeilene som vi har med, i forbindelse med tabelloppslag. Så på tross av det så er det viktig å kunne og forstå og vite hvordan tabelloppslag fungerer. På tross av det faktum at når vi faktisk skal regne ut sannsynligheter i den praktiske hverdagen og også da i innleveringen, så kommer jeg også til å bruke GeoGebra veldig mye. Vi må kunne begge deler. Så en liten ting. GeoGebra er veldig bra på mange måter, for det sier at vi trenger ikke å velge normalfordeling, vi kan også velge mange andre fordelinger.
Og det ser vi at vi har her, vi har da, kan velge mellom normalfordeling, studentfordeling, chi-kvadratfordeling, f-fordeling, eksponensialfordeling og så videre. Og disse fordelingene her, de er da kontinuerlige. Kontinuerlige. Mens disse her, de er da diskret. Så det er mange å velge mellom her, og da kan vi da bare velge de parametrene som er aktuelle. Da vi velger menyen der, så får vi da nye relevante parametre her nå. Så det er bare plott inn. Så GeoGebra er veldig hensiktsmessig å bruke. Vi kan også bruke andre verktøy, for eksempel GeoGebra. Nei, Excel. Og når vi bruker Excel, så ser vi at vi kan da definere oss my lik 3, for jeg bare satt inn den og definerte den på celle C3. Vi satt inn sigma her nå, lik 1,4, vi bare skrev inn den på celle C4. Og da har jeg lyst til å regne ut den der, for det var det vi var bedt om å regne ut. Og da her kan vi da skrive inn en formel, og den formelen vi skriver inn her, da skriver vi først er lik, det er det første. Og da kommer det opp da, når vi er på GeoGebra, et forslag med norm, når vi begynner på n først. Norm dist, det betyr for normal distribution. Og vi skal ha her den kumulative sannsynligheten, så den ser vi at den velger da true. Og da ser vi at vi skal ha x er mindre eller lik 4, ja, men da velger vi 4 der. Og så er det C3, som i mitt tilfelle da er 3. C4, som er da 1,4. Og når vi regner ut og trykker på enter her, da får vi 0,762475. Og hvis vi sammenligner det med GeoGebra, så ser vi at denne og denne gir riktig svar. Vi gir samme svar og riktig svar, bare vi har med mange tilsvarende mange desimaler. Så uansett om vi gjør det på GeoGebra eller Excel, gir det numerisk riktige svaret uten de avrundingsfeilene som vi får med tabelloppslag. Så, summa summarum før vi går videre, sannsynligheter kan vi regne ut via, altså ikke bare normalfordelinger, kan vi regne ut via GeoGebra. Som sagt, ikke bare normal, men veldig mange andre også, både diskrete og kontinuerlige fordelinger. Og vi kan regne ut Excel, å bruke Excel til å regne ut sannsynlighet. Så standardisering og tabelloppslag. Standardisering og tabelloppslag. La oss bare oppsummere det, selv om vi scout inn det her med GeoGebra og Excel. Så er det tabelloppslag som er hovedtemaet her. Hvis x er en normalfordeling, og z er den standardiserte normalfordelingen, så er x og z relatert ved følgende variabelskifte. Det er da sammenhengen mellom z-en i z-verden og x-en i x-verden. Da er den kumulative sannsynligheten, den er da gitt ved. Sannsynligheten for at x er mindre enn lik en eller annen verdi, er det samme som at z er mindre enn en eller annen z-verdi, og det er det samme som Gauss-integrale. Der g av z er da Gauss-integrale, eller Gauss-funksjon, som matematisk sett ser sånn ut. Vi integrerer fra minus uendelig, som er fra start til stopp. Og stoppen her er argumentet z. Av den standardiserte, normaliserte tetthetsfunksjonen til normalfordelingen. Dette er et integral. Og det skal vi slippe å regne ut her nå, som sagt, og det gjør vi da enten med tabelloppslag, Excel eller GeoGebra. Og her er tabelloppslagversjonen, og det er dette som tabellen sier noe om. Det er denne G-funksjonen der som tabelloppslaget gir, og det er altså dette integralet. Setning. La oss se på egenskapene til den Gauss-funksjonen. Og la oss se på arealet. Jo, arealet til g av z pluss g av minus z med en minusargument der, det er arealet under hele kurva, og arealet under hele kurva, det må være like 1, hvis dette skal være en gyldig tetthetsfordeling. Dette kan også skrives på følgende måte, når vi har da, det her dreier seg om n-fordelingen, normalfordelingen, så jeg skriver det som overskrift her, for det er lett å glemme det.
at det vi har gjort her, det er rett og slett følgende. Vi har tatt den karen her, og så har vi satt den på andre siden her. Og da ser vi at vi står igjen bare med denne blå her, som er denne. Og så kommer den grønne her, hit nå, på den siden. Så denne sammenhengen her, det stammer bare fra det faktum at tetthetsfunksjonen er normalisert, i tillegg til at den har visse symmetrieegenskaper, som vi snart skal vise hvorfor det her gjelder. Så det her er en sammenheng mellom G som vi vil gjerne at dere har i hodet, og jeg skal vise dere, slik at dere slipper å slå opp i formelsamlingen hele tiden, og jeg skal prøve å visualisere hvorfor denne her er riktig. Denne her kan vi også skrive på en litt annerledes måte, fordi at dette her er det samme som den kumulative sannsynligheten her, og denne her er det samme som kumulative sannsynligheten her nå. For det er at G er bare en sannsynlighet når vi har det, når vi har normalfordeling. Så å skrive dette, eller på å skrive på denne formen, det er to sider av samme sak. Hvordan kan vi visualisere egenskapen ovenfor? Jo, det er da denne egenskapen vi skal visualisere. Og det kan ekvivalent skrives på denne måten, så om vi skriver det på metode 1 eller metode 2, det er to sider av samme sak. La oss forklare nå og visualisere dette. G av Z, det er da fra N eller annen Z-verdi og nedover. Det er altså det arealet her som vi prøver å visualisere på denne måten. Det blå arealet, altså den der, det er arealet fra minus Z når vi har et negativt argument her. Det er da, her har vi da negativt argument, minus Z, fordi det er til venstre for Y-aksen. Så det arealet derifra, og nedover sånn som dette der, det er det blå arealet som er da G av minus Z. Legg merke til en ting. At det blå arealet her nå, dette her, det er nøyaktig det samme arealet som er her nå. Av symmetri til grunn av. På grunn av symmetri. Av normalfordelingen. Så på grunn av symmetri så er altså dette arealet der akkurat, passer akkurat inn her som et puslespill. Og da vet vi at om vi summerer det grønne arealet sammen med det blå arealet, som er da altså det her, da vet vi at hvis det er en gyldig tetthetsfunksjon, så må det her være lik arealet under kurva, som er lik 1. Så bare av symmetrigrunner så må det være sånn som det her, hvis det her skal være en gyldig sannsynlighetsfordeling, så det er sånn per konstruksjon. Med andre ord, vi trenger kun G av Z med et positivt argument, for det betyr at har vi det positive argumentet, så kan vi finne tilsvarende G-funksjon med negativt argument, men bare ta 1 minus. Så vi trenger ikke begge to. Så det er grunnen til at tabellen bare har positive setter, for at, hvordan finner vi den negative setter? Jo, det er bare å ta 1 minus den positive. Så, G av Z med et positivt argument er da tabelloppslag. For har vi det positive argumentet, så finner vi den tilhørende broren, om du vil, med negativ argument. Bare ta 1 minus den som er i tabellen. Så den der er i tabell. Så hvordan finner vi da en tilsvarende en broren med negativt argument? Jo, det er bare å ta 1 minus den positive broren, så får vi den negative broren. Så her er det bare positivt argument. Altså, vi bare har Z-verdier som er positive her. Men det finnes også situasjoner der vi har negative Z, og hvordan finner vi dem det? Jo, bare 1 i minus. Vi bruker altså bare den formen her. Det var mye teori. La oss ta et eksempel og se litt på rør. En bedrift som produserer rør som settes sammen til gassrørledninger. Lengden til rør produsert av en maskin antas da å være normalfordelt. Og vi antar at forventet lengde på hvert rør er 9 meter.
Og standardavviket, altså usikkerheten, 10 cm. For 0,1 meter er det samme som 10 cm, men vi da oppgir det i meter her, og da blir det 0,1 meter. Så det her er standardavviket, eller usikkerheten. Så det er stort sett 9 meter, men litt variasjoner, og det her er et mål på hvor mye variasjon det er rundt forventningsverdi. Oppgave A. Hvordan vil du definere den stokastiske variabelen i dette problemet? Og dette her er en sånn voksen statistikkoppgave som vi bruker å si, nemlig at her er det ikke sånn at vi får gitt variabelen i fanget, men vi må selv finne ut hvilken variabel som er hensiktsmessig å definere i dette tilfellet. Og det er som sagt voksen statistikk. Løsning. X-en ville sagt at det gode valget her er utifra oppgaven er lengden av et tilfeldig valgt rør. Så X er en lengde oppgitt i meter da, i dette tilfellet. Oppgave B. Hva er sannsynligheten for at et tilfeldig valgt rør er 9,2 meter eller lenger? Løsning. Vi skal altså finne sannsynligheten for at X er større eller lik 9,2. Og dette er det vanskelige. Vi tar altså og tar det teksten her nå. Det er altså steg 1, tekst, og oversette den til matte. Og det er et stort og viktig steg, og bare det å komme derifra og til dit, fra tekst til matte, så gjør at vi faktisk kommer til å få mye poeng når vi gjør den oppgaven her. Så lær dere akkurat det trikset der. Men så, nå er vi i X-verden, og vi ønsker da å transformere oss over til Z-verden for å gjøre et tabelloppslag. Vi kunne også gått direkte på Excel her, eller GeoGebra, og fått svaret med en gang. Men standardiseringsprosessen til tabelloppslag er en viktig del av statistikken. Derfor så gjør vi et stort nummer ut av det. Selv om vi som sagt da kan bruke GeoGebra og få svaret med en gang. For vi ønsker å vise dere hva som foregår behind the scenes bak scenen. Så da tar vi standardisere. Jeg tar da og inni argumentet her, husk på det. Jeg tar da og trekker fra my både på høyre og venstre side. Og jeg deler på sigma både på høyre og venstre side. Deretter så setter jeg inn tall fordi at myen i vårt tilfelle var 9, og sigmaen i vårt tilfelle var 0,1 meter. Da ser vi at den her er akkurat like 2. Akkurat den er like 2, ja. Og da ser vi hva som skjedde her. Hvorfor blir det 1 minus her? Jo, legg merke til det. At den her er større enn eller lik. Så derfor kan jeg skrive det på følgende måte. At en sannsynlighet at Z er mindre eller lik enn en eller annen Z-verdi, pluss sannsynligheten for at Z er da større enn den Z-verdien, det må være lik 1. For enten så er du mindre eller større. Og summen av disse to sannsynligheter må være lik 1 hvis det er en gyldig sannsynlighetsfordeling. Så vi har da den større sannsynligheten der nå. Og hvis vi da setter den andre over på andre siden, hva får vi da? Jo, da får vi først og fremst den der da, som vi har hatt fra før. P av Z er mindre eller større enn da, Z her nå. Og så får vi da er lik, det er den eneren der, så den er jo bare den samme eneren der. Men så er det den blå som er da mindre enn sannsynligheten, den har da kommet på andre siden, og da får vi P av Z er mindre eller lik lille Z. Så det betyr, når vi har da en feil vei i anførselstegn ulikhet, for her har vi da større enn, ser vi. Så bare snur vi det fortegnet og får mindre enn, men med den prisen vi betaler da, at det blir 1 minus. Derfor så blir det 1 minus, så du ser at det blir motsatt, derifra til dit er motsatt. Ulikhet. Og prisen vi betaler med motsatt ulikhet er 1 minus. Og hvorfor blir det 1 minus? Jo, det er rett og slett av denne grunnen her nå. At vi bare flytter den andre, den vi skal ha da, eller ikke skal ha, over på andre siden. Så da har vi fått den på rett side, for at det er bare den kumulative, altså mindre enn sannsynligheten, som da er i tabellen vår. For du ser her at den er da mindre enn, så det er bare mindre enn som er i tabellen, den kumulative. Og da kan vi gjøre da et tabelloppslag.
Fordi at nå vet jeg at argumentet er 2, og da vet jeg at 2,0 er nå, så da blir det denne vi skal ha. Og da ser vi fra tabellen at det blir 0,9772, det er det vi da finner ved å, 2, det er det vi bør finne ved å velge at setten skal være 2,0. Og da velger vi denne, som er da 0,9772. Så da setter vi den inn der, tar 1 minus den, og får da 0,0228. Det er altså svaret. Så sannsynligheten for at røret er lengre, 2,2 meter eller lengre, er da bare 2,28%. Oppgave C. Hva er sannsynligheten for at lengden til et tilfeldig valgt rør ligger mellom 8,9 og 9,1? At det ligger der, mellom der et sted. Løsning. Jo, det vi skal da finne er sannsynligheten for at x-en lengden på røret er da mellom 9,1 og 8,9. Så atter en gang, dette her er det oppgaven spør om som er tekst. Og dette her er det som er matteversjonen oversatt til mattespråk. Og den oversetningen der, fra tekst til matte, den må vi faktisk bare lære oss, for det er en veldig viktig del av det å kunne behandle en situasjon fra et statistisk ståsted. Og det er det samme som å ta x-en er mindre enn eller lik 9,1 minus x-en er mindre enn eller lik 8,9. Så den differansen mellom disse to der, det er da sannsynligheten for å ligge mellom der. Prøv å tenke på hvorfor det er sånn som dette der, og prøv å forstå hvorfor, for dette er ikke noe du trenger egentlig å regne så mye på. Prøv å visualisere det i hodet ditt, og spør på Teams eller andre plasser om dere ikke forstår det, for dette her er et veldig viktig steg. Og så går vi da fra x-verden og til z-verden, og da er det som sagt, vi starter med den ene først, og tar da og trekker fra my på begge sider, deler på sigma på begge sider, og det samme gjør vi på den andre her. Vi tar og trekker fra my på begge sider, og deler på sigma på begge sider. For da har vi gått fra x-verden og over til z-verden. For den der er det samme som z. Den der er det samme som z. Og på høyre siden her så setter vi inn da at myen er 0,9, og myen er der 0,9. Og vi har at sigmaen er 0,1, og den sigmaen der er 0,1. Så da har vi bare sett inn 12 på høyre siden, men på venstre siden så er det da inni argumentet, så er det da en variabel. Så ser vi da at når vi regner ut den der, så får vi 1. Og når vi regner ut den der, så får vi minus 1. Ja, men hvordan var det vi håndterte minus 1? For at 8,9 minus 0,9 er da minus 0,1, delt på 0,1 er da minus 1. Det kan dere bare prøve å sette inn i kalkulatoren hvis dere er usikre. Men da slår det her inn at nå, hva gjorde vi med et negativt argument? Jo, da vet vi at det blir 1 minus det positive argumentet. Så det betyr at hele den karen der, det er lik denne karen her nå. Så disse to her, de er lik. Så den her ser vi med, for den her, det er samme som P av Z er mindre enn minus 1. Ja, men minus, hvordan hadde vi løst det? Jo, det er 1 minus det positive argumentet. Og det positive argumentet til minus 1 er pluss 1. Og da ser dere at minus og minus gir pluss, så vi har 1 av den og 2 av den der, som blir 2 standardiserte z-verden, mindre enn minus 1. Og du ser at den eneren der og den eneren der, den overlever. Så det er en del av regnskapet. Men nå er vi i z-verden, og dermed så kan vi også gjøre et tabelloppslag. Og da er det her det samme som da den Gauss-funksjonen her nå. Så det å snakke at P er set, P1 her er sett mindre enn lik 1, det er det samme som Gauss av 1. Så da ser vi at argumentet der, det er positivt, og det er 1 i dette tilfellet. Da gjør vi tabelloppslag. Da ser vi at her er Z-verdien, for vi skal argumentet er 1. Der ser vi at vi har da 1,0 der, og 1,000 der, og da får vi 83,13. 0,83,13.
Og det setter vi da inn her. Der nå. 0,8313 og regner ut og får 0,6826. Det betyr at sannsynligheten for at lengden av et tilfeldig valgt rør ligger mellom 8,9 og 9,1 meter er 68%. Det. Hva er forventet totallengde av rørledningen? Løsning. Jo, da vet vi at vi definerer oss da en variabel som heter x total, som er da sum, lengden av rør nummer 1, lengden av rør nummer 2, prikk, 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 helt opp til lengden av rør nummer 1149, 1249 skal det være der, og helt opp til 1250, for det var 1250 rør vi trenger totalt, totalt sett. Og da ser vi at det er en sum av stokastiske variabler, og det er poenget, for at vi skal ha da vi skal ha rør som tilsvarer 1250 meter, altså et veldig langt rør da, men hvert rør består av da 9 meteringer, pluss minus litt da. Og da ser vi at hvis vi skal ha 1250 rør, hva blir da totallengden, forventet totallengden av røret? Jo, da, det er gitt av en sånn lineær kombinasjon av stokastiske variabler. Og lineær kombinasjon av stokastiske variabler er vi nødt til å forstå og kunne. Det betyr at vi definerer oss en ny stokastisk variabel, x total, som er bare summen av, i dette tilfellet, mange andre stokastiske variabler, 1250 andre stokastiske variabler. Og det blir totallengden av røret som vi bestiller. Så tar vi forventning av hele venstre sida, og ned her også forventning av hele høyre sida. Altså vi har en e på venstre og e på høyre. Og fordi at det er forventet totallengde, expectation, av den stokastiske variabelen som da oppgaven spør etter. Da vet vi fra regnereglene at 1 virker på hver enkelt av disse stokastiske variablene, sånn som dette der. Og da blir det bare en sum av stokastiske variabler her nå. Det var en del av de regnereglene som vi har sett på tidligere. Og vi har 1500 av den der, for den der er e av x, den der er e av x, og den der er e av x, og den der er e av x. Og har da en forventning e av x her nå, som var my, som er e av x, lik my, som er lik 9 meter. Det var forventet lengde, eller best guess om du vil. Det er ikke sånn at alle rører er 9 meter sharp, men det er det som er beste gjette, det er det som er forventningsverdien, tyngdepunktet. Og da setter vi inn da den 9-meteringen der, inn der nå, og legger merke til det. I det øyeblikket vi setter inn tall, så setter vi også benevning. Med andre ord, benevningen her er meter. Hvert rør oppgis i meter i denne oppgaven her. Og 1250 ganger 9, det er 11250 meter, som er akkurat det som ja, den bedriften her skulle ha. Oppgave E. Hva er variansen til totallengden? Anta at lengden av hvert rør er uavhengig. Løsning. Igjen så ser vi at vi har en ny stokastisk variabel, x total, som er summen av veldig mange andre stokastiske variabler. Og da skal vi ta variansen av x total. Så vi tar da x total her og setter inn i variansen her nå. Så da ser vi at vi skal ta varians av en lineær kombinasjon, altså vi skal ta variansen av den, og variansen av den, og variansen av den. Men her er vi nødt å bruke oss av den antagelsen her, som var oppgitt i oppgaven om uavhengighet. Slik at i det tilfellet, når vi har uavhengighet, så er det sånn at variansen er da, til en lineær kombinasjon er bare variansen til hver enkelt av dem. For husk det generelle setninga som vi har lært om tidligere, at variansen til en lineær kombinasjon, og da kunne det ha vært sånn som det her, x pluss y, eller x1 pluss x2 om du vil, x1 pluss x2, det er da variansen til en ene pluss variansen til en andre, pluss kovariansen. Men kovariansen er her lik null, fordi at vi har uavhengighet som et sterkere krav enn at de er ukorrelert, så det betyr i det tilfellet så er da det her lik null.
Derfor så får vi ikke, derfor så får vi pluss 0 her, for vi har ikke noe kovariansledd. Ja, men hva med så her a'en og b'en andre da? Det har vi ikke her. Jo, vi har en a lik 1 der, og b lik 1 der. Så vi har a lik 1, og vi har b lik 1, og om du vil c eller d eller noe sånt her nå, c lik 1, og vi har flere her nå. Og da vet vi at a i andre, det er jo 1 i andre som er 1. Og derfor, så når vi har den koeffisienten som står da foran variabelen her nå, når den er 1, så blir det bare 1 i andre her om du vil. 1 i andre, men det 1 i andre er jo bare 1. Så det er viktig å forstå akkurat det jeg har forstått her, og viktig å forstå bruken av den ligningen her. Så er dere i tvil der, så spør oss. Og vi har da 1250 av den variansen her. Og vi vet at standardavviket er sigma lik 0,1, og da vet vi at variansen til hver enkelt av disse x-ene er sigma i andre, som er da 0,1 i andre meter i andre. Så da setter vi inn for variansen her, inn dit, så disse to der, da har vi bare satt inn tallene, og i det øyeblikket vi setter inn tall, så setter vi også inn benevninga, i dette tilfellet meter. Så da er det 12,5 kvadratmeter, så den her er litt vanskelig å tolke, men vi har i hvert fall svart på oppgaven, men da er det naturlig at den neste deloppgaven blir, som er oppgave F, hva er det tilhørende standardavviket? For at standardavviket er enklere å tolke enn variansen. For at variansen er et mål på usikkerhet, men det er oppgitt i areal, variansen, kvadratmeter. Ja, men da tar vi heller og ser på løsninga når vi skal finne standardavviket til x-total, så mener bare kvadratrota av variansen til x-total. Så har vi den ene, så kan vi lett finne ut den andre bare ved å ta kvadratrota. Så da setter vi inn den 12,5 kvadratmeter, og da får vi 3,5 som er i meter. Så det betyr at på den 1250 meters forventninga, så har vi da et standardavvik på 3,5 meter. Og den her er enklere å tolke, derfor så er standardavviket noe vi som regel også spør om, etter at vi først har regnet ut variansen. Oppgave G. Hva er sannsynligheten for at totallengden blir for lang eller for kort? Løsning. Da ser vi at det er å finne ut sannsynligheten for at x-ene da er mindre enn 1245, som var innenfor toleransegrensen, det betyr for kort. Eller, som er union, at x-ene er større enn 1255, som er da for lang eller for kort da, i dette tilfellet. Så det å kunne forstå at, tar i det rødt, for det er så viktig, å forstå at sannsynligheten for lang eller for kort, akkurat i dette tilfellet, for det var sagt da at du bare kan ha ett standardavvik, eller si det at du var sagt at du bare kunne ha, at toleransen var innenfor 1245 meter var greit, eller innenfor 1255 meter, det var oppgitt i oppgaven, som at det var innenfor. Men hvis du er utenfor der, da anser du at leveransen er for lang eller for kort av totale rørlengden. Så det å oversette fra tekst og til matematikk er veldig viktig. Så det her er tekst, jeg skriver det i rødt nå, og det her er matte. Og den oversettingen der er veldig viktig. Og det er det samme som at x-en er mindre enn 1245 pluss at x-en er større enn 1255. Fordi at den der er ikke overlappende, altså den her og den der utsagnet der er ikke overlappende. Og den eller-sannsynligheten her da, når vi har to disjunkte situasjoner, der den der og den der ikke overlappet, så er det bare summen av den ene pluss summen av den andre. Det var altså det vi lærte under sannsynlighetsteori, og det er akkurat det samme her nå, bare at vi har her det er representert med stokastiske variabler. Med andre ord, den der, mindre enn 1245, har ingen overlapping med større enn 1255. Ingen overlapp der. Og når det er ingen overlapp, så er det disjunkt.
Og når de er disjunkt, så betyr det at da slapper vi noe sånn dobbelttellingproblematikk. Så da er den eller-sannsynligheten her, altså unionen her nå, det er da bare sannsynligheten for den ene, pluss sannsynligheten for den andre. Men denne her og denne her, de, av symmetrigrymmet, så er de akkurat like. Så det er det samme som å finne to ganger bare en av dem. For de er akkurat like disse her, av symmetrigrymmet. Og hvorfor det? Jo, fordi at sannsynligheten for å være mindre enn 1245 er jo derifra og ned. Og hva er da sannsynligheten for å være 1255 eller større? Jo, det er jo den sannsynligheten her nå. Og den blå arealet her, altså den blå sannsynligheten, eller det grønne arealet her, eller den grønne sannsynligheten da, de ser vi av symmetrigrunner er like, fordi at om midten, så er de akkurat like, og vi skulle være liksom like mye feil, enten den andre, ene eller andre veien. Så det er grunnen til at to karene her, altså det blå arealet her, det grønne arealet her, som er den der, er lik det blå arealet, som er denne. Hvis dette ikke gikk fort, sett gjerne på pause og tenk litt om videoen på pause, og så gå litt fremover igjen. Så, derfor ser vi det at dette arealet her er bare lik to ganger den nederste kumulative A-en. Og derfor så blir det den toeren her nå. Slik at den der og den der er lik, da blir det bare to av den ene. Så da har vi visualisert det her nå, og igjen så er det på grunn av symmetriegenskapene som normalfordelingen har. En veldig viktig egenskap, med symmetri om midten, akkurat sånn som vi mennesker er symmetriske om midten her nå, på venstre og høyre side. Så det betyr at vi skal finne den sannsynligheten her, det betyr at vi må da finne bare den sannsynligheten her. Så vi har redusert problemet til noe enklere, så vi slipper å gjøre dobbelt arbeid. Og da kan vi gå fra x-verden og til z-verden, men da må vi trekke fra my, både på høyre og venstre side. Men husk på at forventningsverdien fant vi i stad, som var 1250, så da er det myen til x-total vi må trykke fra. Og det er vi må dele på sigmaen til x-total, som var 3,54, som var da en del oppgave vi har gjort foran. Så det var en grunn til at vi måtte finne den oppgaven som vi gjorde i forrige deloppgave. Så det er da x-total som må standardiseres med forventning av x-total, som er da like 11250 som vi fant i stand. Og vi fant da at sigma til x-total, den fant vi også i stand, total, den var like 3,54, det var også en deloppgave. Og det ser vi trenger her, og hør nå for å komme videre. Og så setter vi inn da og regner ut den karen her på høyre sida inne i argumentet til p-funksjonen, og det ser vi blir negativt, minus 1,41. Og hvordan løser vi den negative problematikken? Jo, det er 1 minus den tilhørende positive broren. Og da er vi i positiv argument, og vi har rett ulikhet, altså mindre enn, altså kumulativ sannsynlighet, og det er det som Gauss-funksjonen er per definisjon, mindre enn. Og da skal det være 1,41, og det er da 1,4 og 0,01 der. Da har vi altså 1,4 der nå, 1,4, og så har vi 0,01 her nå, pluss 0,01, og det blir da 1,41 til sammen. Og da ser vi at det er prikk, det er da denne vi må ha, som er da lik 0,9207. Så da får vi at den karen der er da 0,9208, det har jeg skrevet her. Litt feil da, der nå, men det er ikke så farlig, for det er bare en litt avrundingsfeil som er i tabellen. Og da får vi 0,16. Så sannsynligheten for at totallengden blir litt for lang, altså det der litt for, eller litt for lang, det der litt for lang, eller litt for kort, som er da den her litt for kort, det er da 16%. Summa summarum. Normalfordelingen.
Den er en veldig viktig versjon av normalfordelingen, er den standardiserte normalfordelingen. Den har en del egenskaper, blant annet. Så sier vi at den standardiserte skaleringen er at sammen mellom x-verden og z-verden er dette her. Dette er et variabelskifte. Og vi ser da at sannsynligheten for at x er mindre lik x er det samme som at sannsynligheten for at z er mindre enn z. Altså vi kan gå fra x-verden til z-verden, og det er samme sannsynlighetene. Og fordelen med å komme i z-verden, da får vi et såkalt standardisert Gauss-funksjon, eller Gauss-integral, som det kan kalles etter en matematiker fra Tyskland, tror jeg, som heter Carl Friedrich Gauss. Da ser vi at det Gauss-integralet G, det er da per definisjon det her, fra minus uendelig og opp til en eller annen verdi, i dette tilfellet lille z, av den standardiserte tetthetsfunksjonen til normalfordelingen. Hvordan finner vi den karen der? Jo, ved tabelloppslag, eller også på andre måter via GeoGebra eller Excel. Som sagt, kan finne også via GeoGebra eller Excel, men vi skal likevel fokusere en del på det her med standardiserte normalfordelinger. Egenskapene er at vi vet at G av minus Z pluss G av Z, altså det positive argumentet pluss det negative argumentet, det må summeres opp til 1, og det er sånn på grunn av symmetrigrunner. Normalfordelingen er symmetrisk om tyngdepunktet, og det er grunnen til at vi har akkurat denne sammenhengen her. Denne sammenhengen her, det vi kan gjøre da, er å bare flytte den karen her over på andre siden. Så om vi skriver den her på versjon 1 eller på versjon 2, det er ett fett og smak og behag. Og det eneste vi har gjort, som sagt, er å ta den karen her over på andre siden her nå. Så denne og denne er sammenlignet. Bare snudd litt om på. Om vi skriver det på denne formen her, eller skriver det da i termer av sannsynligheter og kumulative sannsynligheter, er ett fett, det er også et smak og behag, så Gauss-funksjonen er per definisjon også da en kumulativ fordeling, altså fra en eller annen verdi og nedover. En eller annen verdi og nedover. Så det der og det der er enda samme side av samme sak.